Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. En jævlig video. Vi lar rosene her. Neida, men jeg gruer meg veldig til denne videoen fordi at jeg skal spise noe som er... Jeg har ikke lyst til å prate om det engang. Jeg skal spise noe som er ekstremt sterkt, som jeg har sett svenske youtuber gjøre. Og det her er at jeg skal spise verdens sterkeste nudler. Jeg vet ikke om det er verdens sterkeste nudler, men de skal være jævlig sterke. Jeg kjøpte de her på Wish, og... Jeg er sulten, så jeg tenkte at jeg fikk de her i posten i går, eller i overgår, og jeg har ikke hatt mulighet til å gjøre det enda, men nå har jeg nettopp filmet et par videoer, og jeg tenker at hvorfor ikke bare hoppe rett inn i denne dritgod saftige nudelpakka. Altså, den lyder jo godt. Den ser jo ikke sterk ut i det hele tatt. Ingenting bak. Så jeg tenker at nå skal vi egentlig bare gå og varme opp den her, altså lage nudelen, og så skal jeg sette meg ned her etterpå og spise den, og se hvor sterk den er. Kjempemissig! Jeg vet jo hverken hvor mye vann som skal opp i den her, og det står jo ikke hvor mye vann som skal opp i her, for å si det sånn. Så jeg har bare tatt litt grann. Sånn, så skal vi åpne den her og se hva som er oppi her. En nudelpakke. Det skal nok litt mer vann oppi her, for å si det sånn. Jeg kan prøve å se hva som står her, da. Så jeg skal helle... Dette er en sånn saus jeg skal helle oppi. Og jeg vet ikke om jeg skal helle oppi den før etter den er ferdig, eller... Nei, det står mens den koker skal jeg helle oppi den her. Så når den er ferdig skal jeg helle oppi dette. Jeg bare venter på at denne her skal bli varm. Så skal jeg helle opp i fyttegrisen. Jeg vet ikke om det er spiselig engang, det er jo fra Wish. Jeg skal helle opp i denne her. Jeg kommer til å drite så mye nå. I natt. Hvorfor akkurat i natt? Jeg vet ikke, jeg kommer til å drite. Nå driver det og koser seg oppi her. Begynner å bli varmt. Nå har jeg puttet opp i den. Jeg tror jeg egentlig putter opp i denne her nå, ja. Å fy, det er helt rødt. Det er helt rød! Æsj, det ser som blod. Jeg håper at jeg gjorde det riktig nå, fordi jeg ikke gjorde det noen annen måte jeg skulle ha gjort det på. Jeg tror kanskje det var litt mye vann oppi her. Det er jo veldig negativt da. Jeg fikk liksom timen fra den rett opp i kjappen. Det var kjempestart. Ja, så dette ser ut som blodnudler. Det er favorittmassen min faktisk. Jeg elsker blodnudler av alt i hele verden. Det er helt fantastisk. Ok, sånn ser nudlene ut. De er sprengrød. Hva søren? Det er jævlig. Og så skal jeg helle opp i den. Og så har jeg melk her. Fordi dette kommer ikke til å gå bra. Jeg skal prøve å få til noen mukbang-ish, men dere ser jo... Nå skal vi helle opp i det her. Da faen hva det er for noe, men... Det ser ut som sjøgress og noe. Åh, herregud, nå lukter jo sushi oppi her. Skal vi smake på en da? Det er jo jævlig varmt da. Og jeg begynner å snørre allerede. Det er ikke så ille faktisk. Nå. Ok, det blir verre, deltvis. Det går faktisk ganske bra hittil, altså. Det er ikke så krise som jeg hadde ventet, men nå tåler jeg ganske sterkt mat. Det liker jeg selv å tro, hvertfall. Det er jævlig varmt, bare. Jeg tror kanskje at grunnen til at det ikke er så sterkt er fordi jeg tok alt for mye vann. Det skulle jeg ikke ha gjort. Jo, det er det jævlig. Hvis jeg liksom drikker den softa her. Å, fy faen. Det er jævlig sterkt. Jeg bare, jeg tar tilbake alt det jeg har sagt. Det renner. Det renner noe jævlig mye fra det sammen nå. Åh, det er jo... Jeg skal fortsette. Jeg skal fortsette. Svarte granskeven. Det er jævlig sterkt oppi her. Jeg vet ikke hva den er å lage av, utenom chili. Men fytti helvete. Skal ikke gi meg. Her gir man seg ikke. Kom igjen. Man gir seg ikke på denne kanalen. Det gjør man, søren ikke, ass. Jeg gjør ikke det. Nei, det gjør man ikke. Åh, nei. Jeg sør deg ut hele her, fordi jeg skal fullføre den her. Fordi man har ikke vunnet etter meg hvis ikke man har fullført. Oi. Det var den pushbuksa mi full av rødt gugge. Ok. Hvis dere har lyst til å prøve sammen, så er det bare å søke på hot noodles på Wish.
Jeg greier liksom ikke å skille mellom om det er varmt eller ikke. Ok, du smaker litt på den suppa her da. Det her er ikke sånn, åh, så sterk mat. Det her er sånn ubehagelig sterkt. Det her går ikke an å putte i mat, fordi... Fy, jeg må ha en liten pause. Det er så trist her. Leppene mine har blitt oransje, fordi det er så rødt og oransje oppe her. Jeg er snart ferdig da. Det er liksom bare suppe igjen med nudler i bånd. Men jeg må vel... Jeg må vel liksom drikke opp den soppa her også, siden... Jeg må liksom drikke opp sausen, tror jeg. Fordi da er jeg ferdig med den ordentlig. Det er så inn i helvete sterkt at jeg greier ikke å få den over en gang. Nei, det går ikke. Åh, det går ikke. Det går ikke. Det er så mye saft igjen. Men det er ikke noen nudler oppi. Men fy faen! Leppene mine bare har hoppet opp noe jævlig nå, fordi... Jeg har spist så mye. Åh, herregud. Jeg anbefaler ingen å gjøre det der. Hvis du absolutt har lyst til å pine deg gjennom et helvete, så vær så god. Jeg vil ikke anbefale noen å gjøre det der. Ingen. Ikke engang de jeg hater. Da er de ille. Da er de skikkelig ille. Da unner du deg ikke til noen, hvis ikke du vil at de du hater engang skal smake på deg. Men, jeg bare hadde en sånn der gang i huet mitt. Åh, fy, jeg greier ikke å prate igjen. Jeg hadde sånn der gang i huet hvor jeg skulle fysere på fullføre, og det gjorde jeg. Fy faen. Nei, så nå ser jeg skikkelig frem til den skikkelig renna magen de neste dagene. Den er skikkelig diarré. Jeg vet ikke hva annet jeg skal si enn at dette var en jævlig dum idé, og jeg vil aldri gjøre det her igjen. Men hvis du har veldig lyst til å prøve det, sånn som jeg er veldig nysgjerrig på ting som gjør vondt og sånn, og sånne ting som smaker dritt, sånne ting er jeg kjempe nysgjerrig på, det vil jeg prøve selv. Så hvis du vil prøve, så bare søk på hot noodles på Wish, fordi du kan ikke kjøpe de her i Norge også. Så hvis dere likte å se at jeg pinte meg gjennom det helvete her, så gjerne gi en like og abonner på kanalen min for å bli med Olsmannen. Yeah! Her vi gjør sånne syke ting som å spise nudler. Så hvis du likte videoen, så gi en thumbs up, og dere vet hva alt dere gjør, og så kommenter nå om du likte videoen eller ikke, så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!